Tjena! Hei alle sammen, og god... Halleisen alle sammen, en riktig god... Hei alle sammen, og happy Thursday! Snart helg, snart februar. Tiden flyr, det vet vi alle. Og jeg har jo fortsatt ikke kåret en månedens leser for desember. Det er visst blitt vanlig prosedyre dette her, å være litt forsinket med disse kåringene. Men fortvil ikke, kåring vil det bli uansett, selv om det gjerne er litt på etterskudd. I dag har denne som jeg fortet rundt, vi har hatt mye på agendaen. Vi har jo dette her talkshowet vårt som vi driver og planlegger, og det blir så gøy. Den offisielle premieren blir 25. februar, så det er bare til å glede seg. Så nå legger vi all energi ned i dette her for å prøve å få til et så kult talkshow som overhodet mulig. Og vi satser jo selvfølgelig på at dette blir en hit! Og vi håper jo selvfølgelig at dette her er noe dere kommer til å synes er kjempegøy å følge med på. Og så håper jeg at det blir veldig, veldig, veldig gøy å spille inn også. Hæ? Dopapir! Det er masse dopapir der oppe. Nei! Jo, Dennis. Det er på tide å kåre månedens... Du, nå står katten og står der. Fokus er å bjeffe på han. Nå faen følger meg. Hjelp svir! Gå og se da! Se katten! Han står der! Jeg ser katten! Ja! Den står jo utsiden! Ja, ja, men tror du den kan gå gjennom gjerdet da, hvis den vil? Ok. Hei, pusen, skal du inn? Kan vi ta den inn, vær snill? Han fryser ikke. Først er du sur for at... Skal du ha med? Ja. Ikke dytt meg helt ut av fokus. Hei alle sammen, har du fortalt hvem som skal vinne? Nei, ikke. Da tar jeg det. Da vil jeg bare gratulere. Nei, hysj da! Nei, jeg skal jo ha trommevirvel og alt mulig. Åja. Du vet ikke engang hva vinneren heter. Ja. Nei, jeg visste det. Men da vil jeg kunne kåre med henne. Jeg holder på å kåre månedens leser. Ok. Og nå, hva er det jeg pleier å si før jeg sier navnet? Trommevirvel. Nei, før det. Så sier jeg noe. Hva sier jeg da? Gratulerer! Nei, så sier jeg tusen takk, sier jeg. Tusen takk for at du følger Kristin og er så engasjert og skriver så fine kommentarer. Det sier jeg. Skal vi si det godt? Konfetti. Oi. Men nei, ikke mer konfetti i det huset nei. Her. I går lå jeg på alle fire og skrubbet. Hun lå på alle fire. Og skrubbet gulvet. Det var 1000 konfettiflekker på dette gulvet. Men neglelakk fjerner jordshusen. Men ok, nå sporer vi helt av her. Ja. Det som er det viktige her er deg, Miriam. Tusen takk for utrolig mange fine kommentarer og et glimrende engasjement, setter enormt stor pris på det. Så et gavekort fra Style Connection til en verdi av 100 kroner er på vei til deg. Tusen takk til alle der ute som følger med, klikker seg inn på bloggen, som henger på YouTube-snuttene våre, som liker og deler og følger. Det er helt magisk. Tusen takk. Tusen takk, det setter vi enormt stor pris på. Så dette talkshowet, folkens, tror jeg kan bli kjempegøy. Har du snakket om det? Jeg har snakket litt om det. Har du tenkt å se det da? Nei, men det avslører vi ikke helt enda. Men jeg har sagt at offisielle premiere blir 25. februar. Så, 25. februar på vår kanal. Vi skal snakke om vaginer og peniser og... Kjærlighetssorg og intimbarbering. Og vi skal snakke om kroppspress, mobbing. Flyktninger, vi skal snakke om veldig mye forskjellig. Og så skal vi ha det veldig gøy da. Vi skal ha det veldig gøy. Og hvis vi får over 15.000 subscribers på YouTube... Kristin! Er det du? Faen! Hvem var det? Det var... Hvem var det? Sånn den der altså, det går sånn å trykke på når du har den der! Hva er det nå? Ikke... Nei, det var jo nettkom! Hallo, jeg er Dennis! Hei, venner, der var du! Ja! Ha
det bra. Du har gode nyheter, ja. Det liker vi. Vi snakkes. Ha det!